Hallo, hallo, det er Nadek Sio, og velkommen til La oss bygge, folkens. Jeg har gjort noen små endringer på kirka her siden forrige episode. Jeg har lagt inn litt av de her mossy stonebricks-blokkene som jeg glemte å hive inn i forrige episode, så det har jeg fikset opp i. Lagt inn litt sånne blokker her og der for å få kirka til å se litt eldre ut. Og så har jeg fikset de trappene over døra her. Tusen takk til deg som kommenterte at jeg hadde glemt det, for det hadde jeg rett og slett glemt. Jeg fikk det ikke med meg. Det gikk litt fort i svingene. Men uansett, kirka er i hvert fall sånn som den skal være nå. Jeg tror ikke vi skal gjøre noe mer med den på en stund. Det er mulig vi kommer tilbake til den senere. Vi får se. Jeg er litt usikker enda når det gjelder taket, men vi skal komme tilbake til det. Ok, det jeg har lyst til å gjøre i dag er å lage et nytt hus, tror jeg. Det jeg har sett hele tiden er at det skal være, ja, jeg kan slå vekk det etterpå, det skal være en vei som skal gå inn over her. Jeg ser for meg at det er den mest logiske plassen hvor det går en vei inn gjennom skogen og inn til alle de husene som skal komme her og så videre og så videre. Jeg vet at inni her en eller annen plass så skal man ha en eller annen form for skoghogst, det vil si et hus hvor det er sånn tømmerdrift og sånn, og jeg har lurt litt på om det skal være i nærheten av sjøen, sånn at de faktisk kan dumpe tømmeren på sjøen og bruke sjøen til å frakte tømmeren. Det er mye lettere enn at de skal begynner med hester og kjærer og så videre og så videre. Så derfor skal de bruke sjøen for å frakte tømmeren og sånn. Så jeg vet at det kommer ut på her. Det er en av grunnene for at jeg vil ha en vei inn her. Jeg ser også for meg at det må komme opp en litt større gård, en eller annen plass. Gjerne med en vindmølle, sånn at den som driver bakeriet kan bruke gården til å hente en korn og slenge det inn i vindmøller for å så kverne det om til korn og lage brød. For det var sånn at før i tiden så lagde ikke vindmøllen strøm, sånn som i dag. I gamle dager så var vindmøllene til for å kverne korn og lage mel og sånne ting. Ok, og det jeg tror vel jeg kommenterte det når jeg bygde det huset her, at det er et eller annet som mangler her. Det er en veldig tom vegg på denne siden. Det betyr at vi må ha inn et eller annet her. Og jeg har suttet og grublet. Hva kan vi få inn her? Og jeg vet rett og slett ikke hva vi skal ha inn her, og derfor har jeg bestemt meg for å bare bygge et hus. Ferdig med det. For vi må bare fylle ut med forskjellige hus uansett, og med tanke på at jeg ikke kommer på noe som kan passe inn her, så tror jeg hus er den beste løsningen. Så det jeg skal gjøre er å begynne å rive litt trær og sånn her, og gi litt plass, for det skal altså en vei innover her. Så jeg kan allerede nå begynne å fjerne trær og gjøre klar til den veien. Cirka sånn. Og så er jeg nødt til å fjerne litt gress og sånn her, sånn at jeg kan få begynne å slå meg inn over, for å si det sånn. Jeg skal ta og grabbe inn pil, for det er pil vi bruker. BE Melt, for når jeg bruker pilen nå, så kan jeg bare høyreklikke sånn, og så kan vi slå litt inn over her. Så jeg vil at det skal flate seg litt grann ut her, sånn at denne veien kan på en måte møte et litt høyt parti omtrent her, ish. Sånn at vi da kan lage trapper opp der, litt sånn som vi har gjort her. Jeg synes det ser litt kult ut, at det er litt sånn litt sånn tilfeldig hvordan de har gjort det med veierne. Så det betyr at vi da kan få flata litt mer ut her for å få lagt inn et litt større hus. Oi, jeg går til en zombie. Skal vi se. Difficulty. Peaceful. Sånn. Så slipper vi zombierne. Så ja, det betyr at jeg kan flata litt ut her. Og få et hus inni her på en eller annen måte. Det er jo mulig kanskje at vi kan gi det huset her en liten gård, faktisk. At vi nå begynner å få inn litt grann plass hvor de faktisk dyrker litt. For de må jo få mat fra en eller annen plass. Det er stakkars folk som bor her. Skal vi se om vi gjør sånn og sånn. Fjerner de to trærne der også. Jeg skulle ønske at jeg kunne fjerne alt dette tullet som dette er på bakken. Det er litt plagsomt. Skal vi se. Jeg slår litt inn over her. Jeg vil gi det litt rom den veien. For jeg ser for meg å bygge det huset med møne den veien. Så hvis du ikke vet hva møne er, jeg har repetert det mange ganger, men dette er et møne, altså den som du ser over der. Det er møne. Ok, så nå er det jo greit med plass her for å lage et hus, skulle jeg tro. Og det blir ikke noe spesielt hus. Det skal ikke bli noe spesielt hus i det hele tatt. Det blir litt sånn som vi har bygd tidligere.
Det blir noe i samme duren, retten og sletten. Men så må vi prøve selvfølgelig å få inn noen litt andre detaljer her og der og da. Det skal vi se på. Jeg skal faktisk ta Clear Egg og så bare tømme alt i inventory, men sånn. Og så skal jeg ha en wand. Der. Ok, så hvis vi da tenker... Oi, nå begynte det å regne. Hvor høyt skal det være? Skal det være en etasje, eller skal det være to etasjer? Jeg prøver å se litt fremover her nå. Altså, når du kommer gående her, så har du et lavt hus der. Du har et litt høyt hus der. Man kommer rundt i hjørnet her, og det viser seg at det er et hus her også. Jeg tror faktisk ikke det skal være noe høyt hus. Jeg tror vi skal gå for en enetasjes hus. Poenget er bare å få noe inn for å skjule litt av dette her. Denne her tomme veggen. Det er kun det som er poenget med det huset her. Og jeg skal flytte det mer eller mindre så langt inn som jeg kan. For på den måten... så kan jeg gi det litt spillerom på fronten her til å lage en liten hage og sånn, tenker jeg. Skal vi se. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Da blir det ganske langt hus. Jeg skal se litt hvordan jeg har gjort det her. Her har jeg 1, 2, 3, 4. Så der står det på den femte, og jeg lurer på om jeg da skal gjøre det her også. Så da blir det 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Oi, 5. Så den skal vekk. 1, 2, 3, 4, 5. Jep. Så der tror jeg man har lengden på huset. Og så vil jeg nå ha et midtpunkt. Jeg vil ha et midtpunkt, så det betyr at vi skal ha oddetall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der har vi oddetall. Så da setter vi den der, skulle jeg tro. Da får vi... Nei. Han skal stå der. Da har vi 7 imellom, så nå blir det et oddetall. Så da har vi et midtpunkt. Det midtpunktet er veldig viktig på det huset her. For jeg vil ha opp... jeg vil ha opp sånne steiner som dette her på toppen, tror jeg. Ok, jeg ser nå at jeg kanskje vil gi det to etasjer likevel. Det finner jeg ut. Vi begynner hvertfall med første etasjen. Bare få inn de siste blokkene her. Sånn, og der. Og så skal vi ha litt høyde på det. Vi går to i høyden. Eller tre blir det vel, egentlig. Sånn, og 1, 2. Jep, og så skal vi kjøre mye av samme stilen. Vi skal kjøre det i cobblestone på bånd, som en grunnmur. Sånn, der har vi grunnmuren på plass. Jeg er litt usikker på om vi skal kjøre sånne blokker som vi har gjort på det bygget her, eller om vi skal kjøre alt i cobblestone, litt sånn som vi har gjort her. Jeg tror faktisk... jeg må se litt på de andre byggene, jeg. Jeg lurer på om jeg skal våge å prøve å gjøre det litt annerledes, bare for å få litt mer forskjellig type bygg, eller hus og design inn i dette her. Ja, det skal vi gjøre. Vi skal hente frem en eller annen tretype. Jeg tror vi skal gå for en litt lys tretype, jeg, for en gang selv. Så vi går for birch. Og så tror jeg rett og slett de bare skal fylle inn med birch. Og litt store vinduer, tenker jeg. Vi kan kjøre en dobbelt dør på midten her. Så det betyr at jeg faktisk skal gjøre sånn, sånn og sånn. Så blir det en dobbelt dør der. Og så er det da bare å fylle inn vegger og gi det vinduer og sånne ting. Sånn, da har vi fått på alle veggene. Og så skal det jo da selvfølgelig tømmer på toppen. Dette her er jo ikke akkurat noe nytt. Det blir tømmer over på denne måten her. Sånn. Stikk ut der. Og nå når jeg har fått denne tømmeren på plass her, så ser jeg om det bygget her faktisk trenger en ekstra etasje. Det er lettere å se det når jeg har fått litt mer skala på byggverket, og fått litt mer av helheten av byggverket på plass, tenker jeg. Jeg hører noe vann under her, men det gjør absolutt ingenting. Det var bare litt sånn rart at det var vann så nær overflaten der. Skal vi kjøre sånn? Så skal det være en tømmer på der. Ok. Så når vi nå kommer gående rundt i hjørnet her, jeg liker liksom å gå løypa, jeg. Så får vi et bygg her. Det er litt lavt. Det er faktisk litt grann lavt. Så jeg lurer på om vi faktisk skal ta og gi det... Tror vi skal ta og gi det litt ekstra høyde. Jeg ser et lite problem vi kommer til å møte på her nå. Ja, det gjør jeg. Så
Jeg skal markere der, og så skal jeg springe bort i andre enden og rett og slett bare markere hele bygget. Vent litt. Markerte jeg høyt oppe her nå? Ja, så jeg skal markere ned i hjørnet her. Jeg er nødt til å flytte bygget litt. For jeg ser at vi kommer til å treffe det taket her oppe. Uansett om jeg går for to etasjer nå eller ikke, så kommer jeg fortsatt til å få det problemet. Så jeg skal ta og flytte det litt den veien. Move 3 blokker, tenker jeg. Japp. Yep. Ja, da er jeg nødt til å slå vekk litt sånn gras og sånn her. Det kan jeg gå og så fikse etterpå, egentlig. Det er bare for å få en start til her nå. Så det blir litt mer mellomrom her nå. Men det går fint. Det går fint. Så jeg tenker det er to måter å gjøre det på. Ene måten er å lage en til etasje. Eller så kan vi prøve å gi det bygget her et helt annet tak enn de andre takene. Vi skal bruke samme type blokker. Sånn som dette. Men vi kan prøve å lage et litt rundere tak. Skal vi se. Litt mer avrundet. Dark Oak Wood Planks trenger jeg. Så hvis jeg da hiver inn stein først. Sånn. Da har jeg stein på begge sider. Så da har vi første nivå av... hva skal vi si? Taket, klart. Så er da store spørsmålet her. Skal jeg ta... 98. Åh, jeg må slutte å si 98. Altså Stone Bricks. Jeg kaller det 98 på grunn av ID-en. Hvis du ser her nå, så er ID-en 98. Skal jeg nå gjøre sånn og sånn for å gi dette et litt rundere, eller litt spissere tak? Eller skal jeg gå sånn for å så gjøre sånn? Det blir i hvert fall mye spissere. Ja, vi skal ha et sånn type tak. Vi skal absolutt ha et sånn type tak. Vi skal gjøre... Oi. Vi skal gjøre det annerledes dette her enn alle de andre bygger, sånn at det blir litt annen stil på det enn resten. Sånn, skal vi se hvordan det blir. Ja, for da får vi høyden som jeg er ute til. Det er nesten så jeg vurderer å gjøre det med dette bygget her også, faktisk. Ikke nå, men senere. For jeg tror de taco der vil ta seg mye bedre ut i denne byen. Det er mulig å komme til å gjøre en liten endring her nå. Jeg må bare få opp denne her først. Skal vi kjøre sånn. Der. Så blir det to hele sånn. Og, oi. Der. Og så blir det da sånn på toppen. Ja, jeg tror det er greit. Ja, jeg tror det er greit. Vi skal ta og gjøre det sånn. Det betyr at jeg kan bare kjøre den steinen her helt over. Til vi kommer like langt, som da blir 1 til der. Det betyr at jeg må fjerne det. Jeg sko til seg fjellet, men det er 3. Skal vi se, jeg trenger iron. Fjerne det også. Sånn. Slipper det bare i veien. Ok, så da skal jeg rett og slett bygge opp det samme som jeg har på den siden, på denne siden. Så det bør jo være fort gjort. Sånn, da har vi det på plass. Og så blir det da også tettet igjen her. Jeg tror vi skal bruke den tretypen her. Da blir det nesten det samme som her, bare vi har litt andre vegger. Ja, vi skal gjøre det. Vi kjører den tretypen her. Så da blir det basically nøyaktig det samme som jeg nettopp har gjort med steinen her. Samme mønsteret, altså trapp, trapp, stein, trapp, stein, trapp, stein, trapp, stein. Det er liksom formelen for sånn type tak. Trapp, trapp, stein, trapp, stein, trapp, stein, trapp, stein. Så jeg skal gjøre akkurat det samme her, med andre ord sånn. Det blir trapp, blokk, trapp, blokk, trapp, oi, trapp, blokk og trapp. Og så skal jeg bare gjøre det på resten av bygget. Sånn, da har jeg det på plass. Da har vi taket mer eller mindre ferdig. Det gikk veldig fort. Nå kommer det store spørsmålet om det er for spist eller ei. Det er litt dumt å begynne å forandre på det nå, men jeg kunne ha gått trapp, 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 og så stein, trapp, stein, trapp, stein. For jeg lurer på om dette her blir litt drøyt høyt, kanskje. Jeg tror faktisk det gjør det. Jeg tror faktisk det gjør det, så det jeg faktisk er nødt til å gjøre, og jeg har lite lyst til å gjøre dette her. Jeg har veldig lite lyst til å gjøre dette her, men heldigvis så slipper dere å sitte og se på, så dere, for dere ser jo dette på YouTube. Så jeg kan bare bruke litt YouTube-magi, og så rett og slett lage hele taket på ny. Men jeg skal forklare først hva endringen er, sånn at alle får det med seg. Jeg skal altså gjøre sånn. Tidligere så hadde jeg 2 trapper, så en blokk, men nå har jeg 3 trapper, og så en blokk.
og så blir det trapp oppå der. For da blir det ikke fullt så spist tak. Ikke fullt så spist tak. Det blir også litt grann lavere. Og jeg tror det er litt grann bedre, ja. Så da blir du selvfølgelig det samme på denne siden. Trapp og stein. Trapp, stein, trapp. Og nei, ikke noe jeg gjør feil. Stein og trapp. Sånn. Yes. Så skal jeg bare bygge resten av taket på nøyaktig samme måten som jeg gjorde. Bare med denne endringen. Der har vi det. Da er det på plass. Ja, det så mye bedre ut. Det ble ikke fullt så høyt. Men vi er ikke ferdige med taket. Langt ifra. Det er fortsatt ting som må fikse seg. For eksempel, vi skal ha sånne blokker her. Vi skal ha en sånn blokk der. Vi skal ha en sånn blokk der. Vi skal fjerne den og sånn og sånn. Da har vi det på plass. Og så må vi faktisk til med en blokk opp under der. Så er spørsmålet om du skal stikke ut på den måten. Ja, det skal det. Jeg tror det er veldig viktig at vi gjør det faktisk for å få litt mer, hva skal vi si, litt mer elegans på hele taket. Det må se litt elegant ut. Det må se litt elegant ut. Skal vi se, oi, der. Oi, jeg har gått litt for langt ned på den. Tror det er veldig bra. Jeg tror det er veldig bra, så den skal vi beholde. Det blir sånn, og så skal vi gjøre sånn og sånn. Jep. Og så er det da opp på taket. Jeg tror vi kjører samme stilen som vi har gjort her. Det vil si at jeg skal ha en trapp som skal stå den veien. Og så skal jeg opp ned trapp som skal stikke ut sånn. Og så skal jeg ha trapp der, trapp der, trapp der, trapp der, trapp der. Da blir det 1, 2, 3, 4, 5 sånne. Skal vi se hva ID-en på den 44:5. 44:5, så hvis jeg bare gjør sånn. Nei. Jo, sett 44:5. Sånn. Bytter deg om til slabs enkelt og greit. Så blir det der, og så er jeg opp ned trapp der. Og så sånn. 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 Og sånn. Jeg sier fra om det at denne gang, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1 til. Denne gang så prøver jeg noe litt nytt i denne serien her, og det er å prøve å bygge et helt hus i løpet av en episode, for å så kluppe det opp til en episode hvert med innhold. Men jeg kan ikke garantere at jeg får det til, så derfor kan det være at det blir to episoder dette her, og jeg kommer ikke til å si ta-ta og hallo, på grunn av at alt blir et klupp, for å si sånn. Om jeg har gjort en feil med veggene her? Her er det to, mens her er det 1, 2, 3. Jeg har gjort en feil, men det gjør absolutt ingenting, for alt jeg trenger gjøre er å markere der. Fyke opp cirka der. Posisjon 2. Og move 1. Da skal det vel være likt. Det er tydelig jeg har bommet en eller annen plass. Men ja, nå stemmer det. Nå stemmer det. 1, 2, 3, 4, 5. Da blir det 1 til der. Sånn. Stemmer det? Ja, det skal stemme det. Ok, men jeg ser det at jeg glemte jo helt å bygge ut her, så... Ja, det er derfor jeg ikke får det til å stemme dette her. Åh, oh, wow. Nå roter jeg litt. Nå roter jeg litt. Jeg hadde så god kontroll nettopp. Jeg visste akkurat hva jeg holdt på med. Trodde jeg. Det blir selvfølgelig sånn dette her. Det skal jo bygges ut et tak. Sånn, sånn. Så blir det der. Så blir det opp ned inni der. Og så blir det en sånn der. Og så blir det en sånn der. Den skal vi gjøre sånn med. Den skal vi gjøre sånn med. Der og der. Der, der og der. Der har vi det. Så det betyr at den skal vekk, og så blir det sånn. Nå stemmer det overens. Der har vi midtpunktet. Det var bedre. Ok, skal vi se. Hva mer kan vi gjøre her nå? Jeg må ha opp tømmer og sånn inni her. Vi skal kjøre en tømmer opp på midten. Har litt lyst til å prøve kanskje å få til en sånn tømmer som stikker ut deg på det taket her. Altså en sånn type tømmer. Kanskje faktisk to.
Ja, vi skal gjøre det sånn på det bygget her. Litt annerledes enn alt andre. Alt kan ikke ha nøyaktig samme arkitekturen, for da blir det liksom litt for mye copy-paste på en måte. Sånn og sånn. Så skal det selvfølgelig tømme opp der, der og der. Sånn, sånn. Og der. Good. Vi skal bruke de blokkene her. Kvartsblokk. Jeg føler liksom de er blitt en standard nå når det kommer til inni her. Jeg synes det fungerer veldig bra. Har jeg glemt? Ja, jeg har glemt tømmer her. Tømmer der, der og der. Og så blir det sånn, sånn og sånn. Og så skal vi da gjøre sånn. Og jeg tror vi gjør sånn og sånn. Tror det er good. Vil du ha mer fra Adexio? Sjekk ut livestream helt gratis på twitch.tv/Adexio. Og ikke glem å sjekke ut adexio.no, hvor du kan se bloggen min, oversikt på de neste episoderne, og ikke minst nettbutikken. Takk for at du så på.